Siden den amerikanske invasjonen i 2003 har Irak vært gjennom store konflikter. En sekterisk krig mellom sunni- og shia-muslimer. En krig mot IS. Og i de siste årene har det vært flere demonstrasjoner med krav om politiske og økonomiske reformer. Tusenvis av ungdom er drept og skadd, men situasjonen er den samme. كان اللي يتأمل بأنه بعد 2003 تتغير الأمور نحو الأحسن كان يحلم المواطن العراقي بأنه يعيش كما يعيش المواطن الخليجي ومواطنين دول الجوار لكن مع الأسف بأنه لاحظنا بتعاقب الحكومات لا توجد إدارة جيدة للموارد الطبيعية Det er ekstremt synd når ikke ting altså går sånn som vi ønsker. Jeg ser ikke for meg at de som bestemte at de skulle gå inn i Irak, så inn i bobla si og tenkte at 20 år fram i tid, eller bare 5 år fram i tid, så var situasjonen sånn at det rett og slett var et samfunn som ikke klarte å bygge seg opp igjen. Det ble aldri funnet kjemiske våpen i Irak. Den amerikanske okkupasjonen tok slutt i 2011, men irakere flest sliter fortsatt med mange problemer. Invasjonen var et stort feilgrep som Norge gikk imot. Selv om Saddam Hussein var en diktator, også gjorde mye vondt mot sin egen befolkning og mot andre land, så tror jeg at å prøve å skifte regime gjennom en militær intervensjon, det er galt, og det fører ikke noe godt med seg. Og det har denne historien til fulle lært oss.